Rolig da, skal jeg ta deg. Gikk for fort over. Uttrykk der inn vi hopper om ballen. Nei, vi har ikke telefonen som straffekkene. Så er det bil her. Så oppover. Og så nede her kommer det noen som ikke ut fra stedet. Jeg gikk med parkeriet, da. Vi over veien, og så var det der. Nekta gå over veien. Så var det en dame ute av vinduet, for sånn, vi har bikke i bilen. Og da skjønte jeg jo faen ikke hvor det var. Moro. Slutt med den der knusingen, ja. Ja, nå har den, ja, nå kan vi slutte den hjemme. Ja.